Iedereen volgt voetbal. Ja, wie trieves. Iedereen volgt voetbal. Vi har en Rikard, en stødig svenske. Han blir bedre og bedre med Lars Otto, Mengern og Jonas. Sammen de et kjempegodt team. Ja, vi glad. Iedereen volgt voetbal. Bak i forsvar har vi han Albert. Han holder nullen med Markus og Mats på banka. Ruver Valdren og Helge på hjelmen. Har litt av et skudd. Ja, vi glad. I Røyfos fotball. Røyfoss fotball. På midten finner vi Amund og Fredrik. En med teknikk og en uten O. Ja, hello. Fra fastlandsgater. Det kontraster. Terren lande fra Dal. Ja, vi glad. I Røyfoss fotball. I Røyfoss fotball. På kanta her i gull og marri. De brødre fra fjellige land. Vi har campingtor og påløsbyr. Har vi i hvert fall nok fart og teknikk. Ja, vi glad. I Røyfoss fotball. Ja, vi trives. I Røyfoss fotball. Vi har noen gutter som spiller tikka-takka. De heter Olje og Faisal Hassan. Og som spiser har Eldar og Petter. De skal hamre inn mål i hele år. Ja, vi glad. I Røyfoss fotball. Ja, vi trives. I Røyfoss fotball. Nå jeg med og kjempe i toppen. Men det umulig uten våre beste menn. Det Ingolf Astor, Finn og Henrik. Vi glad i dere og jobben dere gjør. Ja, vi glad. I Røyfoss fotball. Ja, vi trives. I Røyfoss fotball. Røyfoss, Røyfoss, Røyfoss fotball. Røyfoss fotball.